Ja, ny dag. I dag er onsdag og jeg er ute og går nå. Jeg har gått i 1 time og 50 sekunder. Så i dag er jeg ute og går det som jeg kaller motbakkerunden. Mye motbakker i dag og prøver å ha litt fokus på diagonalgang. Så ja, i dag er jeg jo overskya i Trondheim nå, som vanlig skulle du si. Men heldigvis ikke noe regn. Varmt var det også. Så Trondheim leverer bra for tida nå. Og ja, mot slutten av uka her nå, så er det klart for Sognefjellet gang nummer 2. Så nå er det bare å få lagt inn en god jobb nå fram mot lørdagen, og så er det klart for Sognefjellet igjen da. Her klarer vi jo lett da. Du først. Jeg håper feilet. Nei! Ja, ja. Wow. Det er viktig at du forteller seerne her nå at og når beina til Cornelius kommer på toggen, så må dere trøtte takke på dere solbriller. Så dere ikke blir snøblind. For det er jækla skarpt lys, skjønner du. Så det er viktig å få fram. Og det der er kalles godteri. Keks. Det kan ikke si at det ikke er godteri. Nei. Det er jo kjeks. Jo, ta herfra. Det er bare å kaste over drikkebeltet nesten. Hvis du detter ned, så har du jo kjipt om. Jeg har klart nesten ikke å kaste over. Hvis du ikke har gått over. Nei, det har vært skift. Men her er jo 4 meter, 3 meter opp, det er ikke, ja. Minst fart, da. Ja. Hvor vil du starte? Skal jeg hoppe først? Ja, hoppe først. Nei! Få det! Nå! Den er verre enn veien her. Jeg tok alt for lite fart i hvert fall. Ok, din tur. Ja, ja. Ok, klar. Tar du imot? Ja. Det var nesten. Det går akkurat ikke. Ja. Årets første skikkelige myrtur og årets andre bad er gjennomført. Ja. Godt å komme i gang med myra igjen. Den er fortsatt bløt og den er tung. Det var tungt å starte å komme i gang i dag, men ja, det ble bare bedre og bedre, så nå kjennes det egentlig bra ut. Så passer det 2,5 timer nå på klokka og jeg er ferdig. Så en fin tur, og artig å trene sammen med noen. Vær så god. Takk. Jep, enkelt. Og greit, her er favoritten. Vi har oppi appelsin, banan, avokado, kiwi og eplejus. Da har jeg alt jeg trenger. Yes, da kan jo jeg ta over her, og
Da setter jeg turen mot, eller kursen mot Sognefjellet, og rett og slett får flest mulig timer på ski og på snø. Så nå det en 4 timers biltur framfor meg, og skal inn og morfar og hente noen ski, og ikke minst brød som mormor har bakt. Og så er det rett og slett å bare sette kursen mot Sognefjellet, så nå Sognefjellet kommer jeg med kanonform. Yes, da er vi på plass på Sognefjellet, og kom opp hit så pissregnet det, og det er 7 grader, så skal jeg være ærlig, nå sitter jeg så jækla motivert for å gå ut på ski og bli klissbløyd og kald, men det er vel en gang sånn at det er bare sånn man må være med på og gjøre, og økta må man gjøre sånn sett, så ja, da blir det ut og gå opp i regnværet, og da er det bare å ta på seg regnjakka og ut og tusle, så da skjes vi nå ute der, da. Endelig kom jeg ut på ski. Det var et helvete, egentlig, å få komme seg ut, for det pressregnet, men nå er jeg ut, har gått i en times tid, og nei, sola skinner ikke, det regner, det er bløtt. Men timene på ski, det må man ha, og nå ser jeg rett frem mot 4-5 dager her på Sognefjellet med masse mil på ski. Og da passerer vi 1.45. Det er klart for middag. Så nå er jeg rimelig bløyt, så skal jeg inn og spise god mat og slappe av, legge meg og sove. Så er jeg klar for at samlingen virkelig begynner nå i morgen, så ikke helt den her måten jeg hadde lyst til å starte dagen på, men nå er jeg voksen og har kjent at jeg har fått jækla vondt i halsen. Jeg har fått det er vondt å svelge, så da har jeg bare bestemt at jeg tar oss og reiser hjem en dag på Sognefjellet, i jøkt, og så må jeg kjøre hjem igjen, så det er kjipt, men sånn er det. Så nå bare hjem og pleie lege og bli frisk, rett og slett. Du blir ikke frisk oppe her hvor det er sur vind og litt kaldt, så nå bare kom seg hjem og rett og slett bli frisk. Så det var kjipt det, nå vi skulle være med gutta på samlingen og få trent skikkelig, men ja, sånn er det, og jeg skal i hvert fall komme sterkere tilbake, det er noe helt sikkert, så gi meg 2-3 dager, nå ser jeg opp og nikke igjen, så ja, får bare ta turen hjem igjen og rett og slett bli frisk. Yes, da har jeg kommet hjem og ligget her i 5-6 timer nå. Så jeg blir liggende her et par timer til frem til jeg skal sove, og så vi satser på at formen er bedre i morgen, men jeg er nok redd det blir et par-tre dager på den sofaen her nå, og bare høre på musikk og slappe av, så vi satser på at jeg oppe og nikker her i løpet av kort tid, men ja, det er ikke kjedelig at det kom nå, men sånn er det bare, så uka er jo ferdig nå, det er søndag, og ja, vi runder av vloggen her, og ses nå igjen om i morgen.